Sobakker her i Telemark, mens jeg er på vei fra Oslo til Bø for å glede meg til jobb på en mandag. Fantastisk nydelig solnedgang snart blir det. Vidunderlig stemning i naturen. Eller det er naturens magi. Her oppe er det sol, også der er det måne, der er det fjell. Fantastisk. Ai, ai, ai. Ønsker alle en fantastisk fin søndagskveld. Ha det bra!